Velkommen til Frivillighetshjørnet på Trondheim TV og Trønder TV. Med meg i dag har jeg Fosenlagets sangkor med Gudrun, Joar og Merete. Gudrun, kan du fortelle litt om din rolle i koret? Ja, jeg er da korets dirigent og musikalsk leder. Og jeg har kjent Fosenlagets sangkor i, i mange år. I miljøet, men som dirigent i cirka 1,5 år. Mm. Og vi har jo to sangere i koret her da. Du er bass, Joar. Ja. Hvor lenge har du vært med i koret? Jeg startet i koret i 1985. Ja. Og har vært med snart i de 40 årene som har gått da. Men med et lite avbrekk da. Man har jo gjerne en permisjonsperiode gjennom I løpet av tida, så det har jeg også hatt da, men fra 85 så startet jeg da, og da husker jeg at første turen jeg var med på da i Fosenlagets sangkor, det var en tur opp i Osen. Og da følte jeg det vel sånn som mange nye sangere føler i dag da, når jeg begynner i et kor, at det virker litt skummelt. Voksne folk som kanskje har vært med lenge og kan mye om det her da, og lært mange sanger. Så kjenner jeg meg ny da, og jeg husker akkurat samme følelsen jeg hadde oppe i Osen. Der var det voksne folk, og det var skummelt å stå sammen med dem usikker som det var, og sånne ting da. Men etter hvert så har det der bedret seg, så nå en på en måte kommet litt inn i tralten, ja, absolutt. Så bra. Det var ikke så skummelt lær. Det var ikke så skummelt lær, og det er jo det jeg kanskje kan prøve å få sagt til dem som ønsker å starte i et sangkor i dag, at det er ikke så skummelt som det kan virke de første to ukene man er med. Så det har vært bare fryd og gammel etter det. Så bra. Merete, du er andre sopran. Jo. Ja, da startet som første. Man går nedover. Ja. Men jeg har vært med siden sånn cirka 2011-12, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på det der. Jeg hadde noen permisjonsperioder jeg også, men jeg ble tatt veldig godt imot. Det minnes jeg godt. Og har nå ikke sluttet enda. Så jeg har ikke gitt meg. Jeg har sunget mange kor tidligere, så har jeg hatt en lang pause. Men jeg fant ut at jeg hadde lyst til å begynne å synge kor igjen. Så jeg ble kjent med koret gjennom en som da var veldig aktiv i koret, og som mente at det var et bra kor å begynne i, og det hadde han jo rett i. Mm. Ja. Jeg inviterte jo dere med i Frivillighetshjørnet, fordi at dere bruker koret til litt frivillighet. Har du lyst til å fortelle litt om det? Ja, det som er så flott er at du... Så koret øver jo da ukentlig, vi holder på, vi treffes klokka 7, og så holder vi på til 9:30, og så går noen dagene sånn. Det som er artig er at vi da kan inn i forskjellige miljøer og synge for andre. Og det som vi ser beriker ikke bare sangerne og jeg som dirigent, men du ser når du er ute på institusjon, for eksempel, på et bo- og servicesenter, og synge for andre. Det synes jeg er artig. For du får så utrolig mye tilbake. Og ofte så er det både en annen ukedag enn den dagen koret øver også. Men så kan det også legges inn i øvelsestid. Og da har jeg lyst til å si, når du kommer tilbake til øvingsrommet da, etter å ha vært oppe i etasjene, kanskje sunget nesten det samme repertoaret på tre forskjellige plasser i samme økta, og kommer ned i øvingslokalet, og ser på sangerne. Hva er det som har skjedd med oss denne timen vi har vært ute i øvingslokalet? Det har ikke jeg tenkt så mye over før, men den siste tida så har jeg tenkt mer over det. Den energien du finner i rommet etter å ha vært ute og gitt til beboere. Det synes jeg er litt artig. Og, absolutt. Veldig fantastisk. Hva tenker dere om det? Nei, jeg tenker at alle kor ønsker vel å vise seg frem litt da. Eller en ting er å øve og øve, og så er det liksom å ha et mål. Og kunne bruke det i ulike sammenhenger for andre, eller
sammen med andre og sånn. Så det i seg selv det er jo fint å ha som mål når vi holder på med øvelser. Og likeledes det der med å... Altså når vi, og da, vet du, når du skal opptre for andre, så blir du litt mer skjerpet. Prøver du i hvert fall. Så, og det er ikke så dumt, ikke sant, dirigent? Helt sant. Jeg er så enig med deg. Ja. Så det er... Altså, det sitter ofte langt inn for mange av oss å lære å pugge tekst og sånn, sant? Men det må vi. Det er også en øvelse. Ja. Og det som er fint da, når vi har vært opp på avdeling på institusjonen, og som Gudrun sier, vi kommer tilbake da, og hun føler at vi er mer påkoblet, kan du si, så er jo det litt av grunnen der, er jo det at vi har fått den responsen fra dem som har suttet og hørt på da, og syng med, ikke sant, og kanskje det er sanger de kan, og noen har jo gjerne vært i kor før, ikke sant, så de har litt sånn, har litt erfaring fra den biten da, så det gir mye tilbake når vi da kommer ned i øvingslokalet igjen, og liksom gjør opp status for den opplevelsen vi hadde. Og da sette jeg meg inn i en gang vi opplevde hvor det var en av beboerne som har tatt frem sangelua si. Ja, det var sterkt for mange av sangerne. Og for meg også. Ja. Satt på første rad, og pårørende har tatt med sangelua, og den var på hodet under hele seansen. Og det satte meg også inn i den, hvor jeg kjemper. En ting er å se responsen til beboerne, men vi har også pårørende her, som gir en enorm respons på når du er ute og underholder. Sånn. For det er kanskje at de savner det i hverdagen sin, at mor eller far eller tante eller onkel skal ut og få kulturelt påfyll. Og så er de kanskje ikke i stand til det, av forskjellige årsaker. Og det er godt å se som pårørende. Ja, for jeg pratet jo litt med dere før vi startet kameraen, og du nevnte litt selv at du har erfaring som pårørende. Jeg har det, og det er litt artig å trekke inn den opplevelsen også. Du kommer inn på og har annonsert litt på forhånd, kanskje også, men også svært ofte har det vært hvor det har bare blitt impulsivt, fordi tangentinstrumentet står der, og det å få komme dit, og sette i gang en trall, det er... Jeg synes det er så morsomt å se, fordi at kanskje ikke de gir så mye respons i utgangspunktet, men når du da trenger hjelp til å huske på teksten på de nære ting, så kommer det på rams. Ja. Alle versene. Og det sier noe. At det vekkes minner, og det vekkes det kognitive kommer i gang. Motoren er på. Ja, for det vet jeg jo brukes i terapeutisk arbeid med personer med en kognitiv svikt, at musikk, sang, rytme, det er noe som på en måte er universelt, og som kan vekke gamle minner og følelser, gode, positive følelser. Ja. Og tekster også lagret. Ja. På en spesiell måte, har jeg skjønt. Selv om du ikke snakker ellers, så er du i stand til å kunne synge alle vers på... Mange sanger, fordi du en gang har pugget dem og lært dem. Det er overlært. Ja, for selv om det er lenge siden vedkommende har sunget i sangen, så tror jeg... Eller snakket i hele tatt. Så har brukt stemmen sin, ikke sant? Ja. Så det er viktig. Det er noen impulser som gjør at du da kommer det fram, også hos dem som kanskje har sunget i sangen for 50-60 år siden. Ikke sant? Ja, det men det har jeg lyst til å si at for det som gjør at det kanskje også blir vellykket, da, hvis jeg skal bruke et sånt ord, det er også at personalet har lagt til rette i samarbeid med pårørende eventuelt da, for at det skal være på plass, at ting skal følge en viss progresjon. Eller, ja. Og også innstillingen og holdningene til de som er rundt. Det er også veldig viktig for at det skal bli... Altså, vi skal ikke bare være sånn, ja, nå skal vi inn og... Liksom ha noe sånn fylle tomrom på en måte, men det må være en mening, eller en holdning som viser at det her vi hjelper med er kjempeviktig. Ikke bare for oss, men at det er for de som står rundt også.
absolutt. Og at de er med på, at de bærer det sammen da, ikke sant? At det er en helhet i det. Ja. Det er viktig. Ja, ja, det, for vi legger ikke så mye, altså vi prøver å legge bort det her formelle og alvorlige da. Ja. Det er viktig å hente inn humor og, og den løse jakka er på. Ja. Og det er veldig artig, og du nevner også personalet også, hvor godt det er at de er deltakende sammen med oss. Så, og vi inviterer til alle sammen. Vi inviterer til at de er med og synger sammen med oss. Så bra. Hvis de kan den sangen vi synger og klapper til. Og, så bra. Ja, ja, det er flott, ja. Ja, det er det. Og for da er det også en felles opplevelse med, som de som jobber der har med de som har vært til stede, ikke sant? Altså med beboere. Ja. Jeg har også vært på sykehjem, eller ja, sykehjem. Det var sykehjem. Mm. Der min mor var, og hun var veldig glad i all slags sang og musikk. Og det var viktig, viktig å være med på at hun fikk delta på de arrangementene. Og det hadde vi noe av å være sammen om også, ikke sant? Som pårørende har du også noe å være sammen med dine om. Det er ikke sånn de har så mye annet du kan dele. Dere skaper gode opplevelser da. For pårørende, og for beboere, og så for ansatte. Og for oss selv. Ja, for dere selv. Ja, for Joar. Hva føler du når du har vært inn på helse- og velferdssenteret og sunget? Ja, nei, det er jo... For det første så er det jo en... For oss som da bare kan gå opp der og synge for dem, så er det jo egentlig en enkel øvelse for oss. Det krever ikke så mye. Det kan gjøres på en tirsdagskveld når vi øver. Og det er jo, som jeg snakket om før her, at... Vi kommer tilbake, og så føler jeg at vi får den energien som virkelig gjør noe positivt med oss. Da. Mm. Fått den tilbakemeldingen fra responsen da, fra publikum. Da. Mm. Ja. Så bra. Er dere mange i Fosenlagets sangkor? Akkurat nå er vi vel den 34 stykker. Ja. Ja. Hvordan er aldersspennet da? Det ligger vel fra en 45 pluss og opp til en 80 pluss. Ja. Ja. Så bra. Så det, vi er voksne folk, men det er jo absolutt en ganske stødig gjeng og stabil gjeng da. De fleste også kommer vi. Og vi har fått noen nye, noe spesielt på mangfolksiden, som jeg synes er stas da. Så bra! Jeg ble glad. Jeg bare har en som synes det er stas da. Nei, kanskje. Ja. Det som er så fint med blandet kor, at det er både kvinner og menn i alle slags, hva skal jeg si, lydstemmespektret vi har. Ja da. Og ellers kan jeg tilføye det når det gjelder Fosenlag og sangkor, at det er jo et kor som er tuftet på et distriktslag fra 1926 da. Altså det ble stiftet, koret ble stiftet i 1930. Men det var da en underavdeling av det distriktslaget som heter Fosenlaget da. Som da var i utgangspunktet folk fra Fosen som har flyttet til byen og hadde en vingleplass for å gjøre ting, sosiale ting sammen da. Akkurat, ja. Så det var en sosial møteplass for sangglade fosninger i starten, og så har det utviklet seg. Så er det jo tydelig at det må være et godt miljø i sangkoret, gjennom at det har holdt på i så mange år. Ja, absolutt. Veldig godt miljø, og den sangen holder oss sammen da, på en sånn god måte som alt som driver å synge opplever. Da. Ikke sant? Ja. Så har dere jo så spreke t-skjorter på dere, ja, Fosenlaget, sangkor, et kor i byen. Gudrun? Ja, det er noen som tror nemlig at jeg har sagt at jeg skal på øvelse, Fosenlaget, så hvorfor skal du helt på andre siden av jorden? Ja, ikke sant, ja. Skal han ikke det da? Nei. Men det hørte vi hele tiden i byen, ja. Ja, apropos. Ja, derfor så har vi begynt å si litt også, eller vi er noe litt via da. Ja. At vi sier kore i byen, Fosenlagets sangkor, undertekst, kore i byen. Mm. Ja. Så det er jo en av sangerne som har sånn teknisk ekstra ferdigheter da, som har laget denne her skjorta. Og den skjorta ble laget i forbindelse med en forestilling vi nå hadde i vår, på Kaffeskure. Ja.
Og da har jeg en sånn tendens til at jeg sier sånn artig sjø. Altså, jeg synes artig er så artig er sjø. Ja. Og sjø. Ja. Skikkelig trønder. Ja. Og så var det litt sjø og marint tilsnitt her. Så da ble det faktisk undertittel på forestillingen var artig sjø. Og det står på ryggen til dem, så den ser ikke du nå, men der står det artig sjø. Ja, så bra. Så bra. Og det ble artig sjø. Ja. Det er flott. Ja, det er. Jeg er jo veldig nysgjerrig på alle som driver med frivillig arbeid. Sant? Dere gjør jo på en måte frivillig dugnad gjennom kor og sang. Så jeg har lyst til å høre litt, hvem gir jeg dere? Hvem er du, Gudrun? Hvor gammel er du? Ja. Jeg er jo en voksen dame. Så det er litt, altså jeg startet jo som kordirigent i 87, faktisk. Og siden har jeg holdt på. Sammen med alt annet jobb og pedagogiske ting. Da. Men jo, jeg er faktisk 58 år. Så jeg er veldig glad for å kunne ha denne dirigentbeskjeftigelsen. Det er veldig morsomt. Helt annen arbeidsform enn det på en skole, for eksempel. Ja. Må du fortelle alderen din, du også nå? Ja, det er jo. Ja. Ikke noe farlig sjø. Ja, nesten litt gammel, vet du. Ja, vi er sjø. Nei, da er jeg jo 65, da. Ja. Jeg har vært med, som sagt, i koret siden 85. Og kom da fra ut på Roan i Fosen da. Ja. Så en ekt innfødt fosning da. Ja. Hva som trakk deg inn til? Nei, det var jo sånn som de fleste da. Det var skolegang og etter hvert jobb da. Da blir du jo gjerne hengende i Trondheim eller i byen da. Ja. Der det er jobb å få. Ja. Så siden jeg begynte å jobbe her så har jeg bodd i Trondheim da. Men jeg har hatt en fin hobby gjennom korsangen da, og opplevd mye sammen med gode folk. Vært på fine turer, vært på landsangerstevner og koset oss. Så bra. Så det, ja, det har vært mye opplevelse. Så det er sosialt å være med i koret deres? Det er det absolutt. Ja. Det tror jeg det kanskje de fleste korsangerne syns. Bra. Ja. Merete da? Jeg er eldst da, da skjønner jeg 67. Det er da ikke noe alder, det er 67. Neida. Ja, jeg er fra byen. Jeg er fra Trondheim. Jeg har ikke bodd her bestandig, men jeg har bodd her de siste 25 årene. Etter at jeg flyttet en gang i verden, ja, og kom tilbake. Har nok også ane fra Fosen. Jeg mener, alle trøndere, eller veldig, veldig, veldig mange trondheimsfolk har jo det. Så det, men det var ikke årsaken til at jeg ble med i koret. Det var en som utfordret meg. Så det var hyggelig. Han var fra Fosen da. Men hva var det du spurte om? Det var det med meg selv. Ja, meg selv. Ja, ja, nei, ja. Ja, er det mye mer å si da? Pensionist. Ja. Hva har du jobbet med før du ble pensionist? Jeg har vært sogneprest, blant annet her på Hoeggen. Ja. Også, men de siste årene var jeg sogneprest på Melhus. Ja. Så, og jeg jobbet med andre ting også. Jeg jobbet i Trondheim kommune som prest i helse og velferd, som det heter den gangen. Den gangen Trondheim kommune holdt seg med prester, eller med, ja, som gjorde en innsats og la til rette for mye rart på sykehjem. Også musikalsk. Og som jobber opp mot personalet. Men det blir slutt. Ja. Men jeg kan jo begynne på igjen. Ja. Eventuelt. Ja. Eller i hvert fall folk som kanskje har noe av den, hva skal jeg si da, den kompetansen til å være i sykehjem og stå i det. Og til også å jobbe opp både opp mot personal eventuelt og opp mot ansatte, nei, brukere og pårørende, skulle jeg si. Ja. At du på en måte hadde hele. Ja. Ja. Så jeg har jobbet mye på sykehjem. Ja. Ja. Eller i institusjoner da, i hele tatt. Ikke bare sykehjem, men institusjon. Vi var institusjonsprest da. Ja. Trondheim holdt seg med tre på det meste. Akkurat. Som sikkert ikke kan jobbe sånn i dag, kanskje som vi har gjort og sånt nå, men allikevel, det er jo en grunn for at sykehuset holdt seg med
prester og andre. Kan du kanskje tilføye det at koret i dag da, det består av folk som ikke nødvendigvis fra Fosen? Det var jo en regel som het at enten skulle du være fra Fosen, eller gift med noen fra Fosen, eller ha særdeles gode sangevenner. Da har jeg nok ikke blitt ekskludert, ja. Det er bra dere har blitt mer åpne nå, da. Nei da, så nå har vi lagt lista litt annerledes i forhold til det, altså. Ja. Mm. Alle er velkommen. Mm. Det er lenge siden det, da. Når dere snakker om sånn plass og sånt, det må jeg avbryte og si at jeg er født oppvokst området her, vet du. Ja, det er det. Ja, Nidarvolden opp, som jeg kalte seg i gamle dager. Så jeg var mye på... Vi sitter jo på Risvolden nå, ikke sant? Og det er jo bare et steinkast der fra Nidarvold. Det. Så det... Jeg måtte bare si det. Ja, så fint. Så bra. Jeg ba jo dere om å ta med dere noe som betyr noe for dere. Det kunne være hva som helst. Så ser jeg jo at dere har da tatt med dere litt forskjellig den... Ops! Nå må vi passe på at den her ikke dette ned. Skal vi ta frem? Ja, vi kan jo ta den, for den var din, og så var den din, Joar. Gudrun, har du lyst til å starte med det du har tatt med deg? Ja, her ser du et godt brukt original... dokument, ja. Hvis vi skal kalle det det. Og det her har betydd masse for meg. Det er den første sangen jeg lærte meg å spille. Det var jo lita pia. Og det var en gave fra mormora mi. Mm. Barnatro. Jeg husker, altså jeg glemmer aldri den gangen jeg hadde lært meg den og klart å spille den fra A til Å. Og mormora mi, hun satt i yngestolen rett ved siden av pianoet nede på verken av det her, og hun sa, nå kan du en lille Gudrun. Hun heter Gudrun jo også, vet du. Ja. Så den her, det er et sterkt minne. Og et godt minne, da. Veldig godt minne, ja. Den var fin. Ja, du kan nesten lukte at det ligger masse gode vibber her, og det er nesten sånn, ja. Det var bra. Joar, ja. Du hadde jo med deg noen noter. Vi skulle ha med oss en ting, ja, og den tingen min var en note, da. Ja. Det er jo noten på en kjent og kjær julesang som heter For lysere stille grender. Den er fin. Den har vi også vært så glad for å ha fått sange med koret mitt da, i senere år. Så den har vi også på lista våre over sanger som mange i koret kan. Ja. Men historien på den da, som jeg synes er litt trivelig for meg personlig, da, det er at den lærte jeg sønge som en 4-5-åring da, i fanget på min bestemor. Hvor vi da før jul hadde en runde med det der da, hun har vel... Jeg tenkte at hun skulle lære barnebarnet denne sangen, da. Og den kunne jeg nok, tenker jeg. For jeg både husker episoden med det varme fanget og lukta av julebaks samtidig. Da. Så ble det litt sterkt akkurat det der. Da. Og den, man ser at når vi synger den i koret, så kjenner jeg både varmen fra det fanget og lukta til julekakene. Så det er en litt sånn personlig greie som... Jeg synes det er koselig. Ja. Blir helt varm. Merete. Ja, jeg hadde tanker om flere ting, men så tenkte jeg at det som jeg alltid bærer på meg, det er det her armbåndet her. Ja. Som jeg har fått av foreldrene mine. Og... en spesiell anledning som fikk en spesiell anledning og som også har en inskripsjon som da handler om den anledningen. Det har jeg alltid på meg. Og tenkte jeg, det er vel kanskje det som og det betyr mye for meg, det den spesielle begivenheten det er som står inne i, for det var hadde jeg egentlig tenkt jeg skulle si det, men jeg kan jo si det lenge. Det kommer så langt, dere kan sikkert
spent nå også. Ja, jeg var spent. Det fikk jeg til min ordinasjon som prest. Ok. Jeg ble ordinert i domkirka her i byen. Og det var en gave fra foreldrene mine som egentlig ikke kanskje helt skjønt den der dotteren som gjorde de valgene. Men som syntes det var veldig flott lel da. Og som alltid har, og det har ordinasjonen har vært viktig for meg da. Ja. Og det betyr kanskje ekstra mye for deg når det er noe som de har, ja. Altså de støtter deg. Ja da, og de brukte nok ikke å kjøpe så mye smykker og noe, det var det, men det var en overraskelse egentlig, ja. Så det var, men nå er de borte begge to. Det var veldig hyggelig å ha det. Ja. Ja, den bruker du. Den går jeg med alltid. Ja. Mm. Ja. Mm-hmm. Så fint. Så det var det. Ja, det var. Men det var en helt farlig, det var ikke mye sang i den der da, men ja. Mm. Ja. Ja. Hva som betyr mye for dere i hvert fall. Mm. Minna. Ja, det er minna. Ja, det er jo det. Det er jo det. Mm. Det er et sterkt minne. Mm. Mm. En sterk opplevelse og en sterk drift. Mm. Mm. Ja. Ja, vi er faktisk mot veis ende, vi. Det var veldig trivelig å prate med dere og ha dere innom her. Takk for invitasjon. Håper at jeg får høre dere en gang på en av tilstillingene deres. Du har ikke lyst til å begynne kor da? Spørs om stemmen holder. Og så må jeg kanskje vente noen år da, hvis det er 45 som er nødre aldersgrense. Oh, ja, nei, du trekker ned med flere år. Oh, ja, men det, ja, da kunne det hende at jeg sitter inn jo. Altid plass. Ja, tusen takk for at dere ville komme. Jeg har lyst til å dra inn av Monica også, for det var Monica som tipset om Fosenlagets sangkor. Hun synger jo selv. Før dere drar, så har jeg lyst til å gi dere noen blomster. For jeg synes frivillige, og dere er jo frivillige i det dere går inn i et helse- og velferdssenter og synger for beboerne. Så vær så god. Vær så god. Ja, men det fortjener dere. Og Monica. Vær så god. Så håper jeg at jeg får overvære en av samlingene deres en eller annen gang. Det blir søkt. Det blir bra. Takk for at dere kom. Takk for meg. Så ses vi på neste frivillighetshjørne. Noen ganger kan livet føles tomt. Men i tomheten ligger en mulighet. La våre unike møbler hjelpe dere å skape et hjem fylt med kjærlighet. I mange år har møblene våre vært vitne til gledene i utallige liv. Der drømmer møter virkelighet. Skjeda i Trondheim.